eventyrlysten. Hvem er hun? Intet mindre enn den ånd som tvinger menneskeheten frem på veien mot kunnskap. Sjelens gåtefulle trang til å fylle alle rom, lik naturens horror vakui. How do you do? How do you do? I'm immensely glad to see you. Thank you. I also. Have you a ship here? No, my ship is not here. I left it 15 months ago. Apart from Johansen, you are the first man I meet since then. Til venstre, Frederick George Jackson, leder av en engelsk ekspedisjon til Frans Josefland. Til høyre, Fridtjof, født i 1861 i Kristiania. Stamfaren, dansken Hans Nansen, var oppdagelsesreisende i Arktis på 1600-tallet. I 1814 ble Norge fritt etter mer enn 400 år under dansk styre. Fridtjofs farfar representerer Jæren på det første norske storting. Landet er nå i union med Sverige. Fridtjof og Alexander vokser opp i et land som søker sin egen identitet. Fridtjof demonstrerer Telemark-stilen i atelieret til hoffotograf Kjasinski. Bildet blir brukt på en utstilling i Tyskland for å vise den nye og populære skisporten. Faren er opptatt av at Fridtjof velger et yrke. Han trives i naturen. Etter et år med zoologistudier ved universitetet i Kristiania, drar han med selfangeren Viking til Grønlandshavet. Mot slutten av jaktsesongen fryser Viking fast i drivisen utenfor Grønland. Ingen har enda utforsket det indre av dette landet. En plan unnfanges. Tilbake i Norge blir han tilbudt jobb som konservator ved Bergen Museum. 20 år gammel er han økonomisk selvstendig. Fridtjof tilbringer 6 år over mikroskopet. Han studerer sentralnervesystemets slimhål. Januar 1884. Han er lei regntung i Bergen, tar toget til Voss og går på ski de resterende 300 kilometerne til Kristiania for å delta i et skirenn. Og for å besøke kjæresten. Senere besøker han ledende biologer på kontinentet. På veien lar han seg fotografere i København. Mai 1888. Fridtjof med reisefølge ombord i selfangeren Jason på vei til Grønland. 4 dager før avreisen har han forsvart doktoravhandlingen om slimålen. Nå vil han bli den første som krysser Grønland. Han får råd fra den svenske oppdageren Nordenskjold. Han har vært halvveis innover breen på ski. August 1888. De kan endelig gå i land etter å ha kjempet seg gjennom et belte av drivis og rodd 300 kilometer langs kysten.
Her tar Nansen bilder av Sverdrup, Dietriksen, Kristiansen og samene Ravna og Balto på vei opp breen. Dramatiske bilder som illustrerer ekspedisjonen. Mange av dem er tatt i Kjasinskis atelier i Kristiania etter hjemkomsten. De siste bresprekkene forseres. 42 dager etter de forlot østkysten, når de Gotthorp. Kolonibestyreren Gustav Baumann ønsker doktor Nansen velkommen. Avhandlingen om slimålen er godkjent. Det siste skipet for sesongen er på vei ut fjorden. En budbringer sendes i all hast utover. Skipet kan ikke vente, og lar Fridtjof og laget bli igjen i Gotthorp for vinteren. Men de bringer hjem den gode nyheten. Den store innlandsisen på Grønland er krysset. Og det er bare is. I sin bok om Eskimoene priser Nansen kulturen deres, det enkle levesett og hvordan de lever i fred med hverandre. Men den vestlige sivilisasjonen har satt sine spor på stedet. Han konkluderer med at europeerne bør forlate Grønland. Våpen, penger og whisky har ikke brakt noe godt til Eskimoene. På slutten av april året etter vinker de farvel til Gotthorp. I Norge herjer Nansen-feberen. Han er nå ansatt ved universitetet i Kristiania. Hva med damer? Flere har ventet på at helten skal komme tilbake fra Grønland. En av dem er Eva Sars, en begavet sangerinne. Og hun står på ski. Deres første hjem får navnet Gotthorp. Etter Stanleys oppdagelser i Afrika 10 år tidligere, er polene nå de siste geografiske mysterier. Fridtjof har forlatt nevrologien og planlegger nå en ny ekspedisjon. Mot Nordpolen. Til tross for kraftig motstand fra ledende arktiske autoriteter, finansierer det norske storting og private givere ekspedisjonen. Sankt Hans, 1893. Skipet er lastet med proviant for 5 år, for mannskapet på 13. Eva har døpt skipet. Fram! Her i Bergen. De forlater nå et Norge som ønsker å fri seg fra unionen med Sverige. Svenske kongen nekter nordmennenes krav om egen utenrikspolitikk og forsvar. Situasjonen er spent. Fridtjof maler mens de seiler langs kysten av Sibir, hvor hollenderen William Barents hadde vært 300 år tidligere for å finne en nordgående sjøvei til østen. Hans kart er faktisk det første som foreslår et åpent polhav. Juni 1881. Det amerikanske skipet Jeanette ble knust av isen nær de nordsibirske øyer. Kun 15 av mannskapet på 33 overlever over isen til Sibir. Nok en tragisk utgang på en arktisk ekspedisjon. Men spiren til en ny. 3 år senere blir en mannskapslue og andre rester fra Jeanette funnet på sørkysten av Grønland. Professor Moen foreslår at det må være en strøm fra Sibir over Polhavet til Grønland. De røde korsene som ender på sydkysten av Grønland viser hvordan de antok at restene fra Jeanette hadde drevet med isen. Dette er grunnlaget for planen min. Jeg vil fryse skipet mitt inn i isen nord for de nordsibirske øyer og drive over Nordpolen. Har vist med tjukke røde streker.
Colin Archer fra Larvik har bygget fram. 128 fot lang. Skråget, 1 meter tykt av edelt tre, er rundt som et egg for at det skal presses opp av isen. Nyttårsaften, 1893. Posisjon, 79 grader nord, 135 grader øst. Ingen vind. Nydelig nordlys. Temperatur, minus 36 grader. Meny. Forrett, oksehalesuppe. Andre, fiskepudding med poteter og smeltet smør. Hovedrett, reinsdyrstek, grønnsaker og tyttebærsyltetøy. Skål for fram! Måtte hun bringe oss lenger nord det kommende år. Framover! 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 Tre tusen meter! Det er slutt på tauet! Det dype Polhavet, mer enn 4000 meter, er den første viktige vitenskapelige oppdagelsen på ferden. 17. mai 1894. Fram har nå nådd til 81 grader nord. Bare 2 grader til, og de setter ny rekord. Målinger viser at Fram og isen driver til høyre for vindretningen. Skyldes dette jordrotasjon? Sammen med den svenske matematikeren Ekman formulerer Nansen senere den moderne teorien om vinddreven havsirkulasjon. En annen viktig oppdagelse på ekspedisjonen. Januar 1895. Ingen har noensinne vært lenger nord enn mannskapet på Fram. Felt så isen bråker i kveld. Ikke bekymre dere. Fram kan stå imot alt. Jeg går nå ut og tar en kikk alligevel. De brenner deres broer, Nansen. Det er ingen vei tilbake. Intet fartøy kan stå imot isen. Vær så snill, Nansen. Spill en sang til, da. De risikerer ikke bare alle pengene ekspedisjonen koster, men viktigere, livet til 12 andre menn. Hva er det med hundene? Er det en bjørn i nær? Alle mann på dekk. Isen kommer over oss. Hundene kommer til å drukne. De er innesperret. Hent loggboken og... Bruk døra på styrbordside. Isen er sperret den på barbo. Hvor blir det av Sverdrup? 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 Tiden var kommet for Fram til å vise om hun tålte de enorme kreftene fra pakkisen. Nansens filosofi var helt klar. Jeg har alltid brent broene bak meg. Da kaster den ikke bort tiden med å se seg tilbake. Du må slå deg gjennom, eller gå under. 2 måneder senere skriver han et brev til Eva. Kjære Eva, padden min, som jeg lengter etter deg og lille Liv. I januar måtte vi forlate skipet. Alle unntatt Sverdrup var på isen. Fram sto imot isen og ble presset opp som en kork.
Senere fant vi Sverdrup inne i skipet. Han tok seg et bad. Etter en slapp sommer har jeg beordret 2 timer daglig trening. Jeg har trent med hunder og slede. Siden jeg ikke lenger tror at Fram vil drive over polpunktet, ser jeg det som en plikt som leder av ekspedisjon å prøve å nå Polen med ski og hunder. Slik Eskimoene lærte meg. 4. mars 1895. Nansen og Hjalmar Johansen forlater Fram med 28 hunder, 3 sleder med kajakker og forsyninger for 100 dager. Dette er det 3. forsøket. De 2 første mislykkes på grunn av dårlig planlegging. Fridtjof hadde travelt med å komme hjem. Men først skal han opp om Nordpolen. Sverdrup overtar ledelsen på Fram, som nå har passert 84 grader nordlig bredde. Og bitende vinder har slitt ut menn og hunder. Noen av hundene er blitt avlivet for å fôre de andre. På 86 grader nordlig bredde gir de opp Nordpolen og begynner på den lange veien sydover. På Fram feirer de den andre 17. mai ombord. Den heltrukne røde linje er Frams drift i isen, mens den prikkete linjen er Nansen og Johansen som kjemper i våtere og våtere is. De vet ikke hvor de er. Det skulle vært land her, og maten tar snart slutt. Endelig når de iskanten, 5 måneder etter at de forlot Fram. På andre siden av havet... Land! De oppdager nye øyer. En av dem får navnet fra en liten jente som venter hjemme. Livsø. De må finne en plass for vinteren. De når aldri Spitsbergen denne sesongen. Dagene går med til spising og soving i den lille steinhytten. For å holde varmen, ligger de i samme sovepose. Godt nyttår, Nansen. Godt nyttår, Johansen. Hør, Johansen, skulle ikke vi være dus? Jo takk, Nansen. Fridtjof. Godt, Hjalmar. Neste mai forlater de sitt vinterri. De planlegger å komme seg vestover, over havet til Spitsbergen. Men dårlig vær forsinker dem. En dag driver fartøyet deres av gårde fra stranden. Fridtjof rekker så vidt å ta det igjen i det iskalde vannet. Neste dag hugger en hissig valross hull i Nansens kajak. De må stoppe for å reparere den. Så, morgenen etter, når de endelig skal vende nesen vestover, hører de hunden til Jackson ule. Reddet, før de startet på en farefull ferd over havet med kajakene. Nansen, utenfor Jacksons hytte. Skitten og feit etter å ha delt 19 isbjørner med Johansen de siste 15 månedene. Han har skapt sitt bilde av nordmannen. Utholdende, god skiløper, ekspert på arktiske ekspedisjoner. Og med en del flaks. Den samme dagen som Nansen kommer til Norge med Jacksons skip, forlater Fram isen nord for Spitsbergen, senere kalt Framstredet. Driften bekrefter teorien om den vestgående transarktiske strømmen.
Mannskapet gjenforenes i Tromsø en uke senere. 3 år etter de dro fra Norge, feirer de triumfen langs kysten på vei til Kristiania. Fridtjof Nansen har vært lenger nord enn noen før, og kan fortelle. Det er et stort og dypt hav der oppe i nord, dekket av is, som er i kontinuerlig bevegelse. Nansens suksessrike gjenkomst kommer på et kritisk tidspunkt i unionen med Sverige. Han gir folket selvtillit og blir et symbol på Norges uavhengighet. Han skriver bestseller og besøker konger og presidenter verden over. Blomsten er til Eva, som holdt en konsert da de var i Paris. Han benytter enhver anledning til å snakke om Norges ønske om uavhengighet. Fridtjof har en nøkkelrolle i forhandlingene som ender med en fredelig løsning med Sverige. I 1905 splittes unionen. Den yngre prins av Danmark, Karl, blir Norges første konge på mer enn 400 år. Kong Håkon den 7. Med sin kone Maud og sønnen Alexander, senere kong Olav den 5., flytter han til Norge. Men først må jeg lære dem å stå på ski, sier Nansen. Utnevnt til norsk ambassadør drar han nå til London. Eva og deres 5 barn drar til fjells. Problemer i ekteskapet topper seg. De får etter hvert ordnet opp i disse. Men Eva er alvorlig syk, og Fridtjof haster hjem. På veien får han telegrammet. Bare 49 år gammel dør Eva av lungebetennelse. Hva blivende verd har det jeg pusler med? Løsning av noen problemer som snart er glemt. Politiske spørsmål som neste generasjon feier bort. I dette ørkesløse jag etter å sette merker, ødsles livets rikdom bort. Han er nå professor i oseanografi ved Universitetet i Kristiania. Den politiske situasjonen i Europa vekker nå Nansens oppmerksomhet. Etter noen stille år vender han tilbake til det offentlige liv og snakker om faren for krig. 28. juli 1914. Østerrike-Ungarn erklærer krig mot et voksende Serbia. 4 år senere har Første verdenskrig kostet 10 millioner liv og skadet langt flere. For å sikre freden blir Folkeforbundet åpnet i september 1920. Nansen er norsk representant. Første oppgave er å hjelpe de mange krigsfangene hjem. De lever fremdeles under forferdelige forhold i fangeleirer i Russland. Nansen blir spurt om å organisere hjemsendelsen. Han har tillit hos begge parter. Og han står utenfor politikken. Han drar med en gang til Moskva og får tillit til å styre i Russland. Mer enn 400 000 krigsfanger fra 26 land er blitt brakt hjem. Nye utfordringer venter. I Russland ble alle bøndene og hestene sendt til fronten under krigen.
Dette, kombinert med den verste tørken på flere tiår i Volga-distriktet, truer nå 20-30 millioner russere med sultedøden. Det internasjonale Røde Kors overtaler Nansen til å lede den europeiske hjelpen mot sult i Russland. Han reiser gjennom landet med Ford og fotoapparat for å dokumentere lidelsene. Fridtjof besøker land i Europa og USA med bildene sine. Til tross for de vestlige regjeringenes negative innstilling til det kommunistiske Russland, støtter folk og organisasjoner med penger, forsyninger eller ved å hjelpe til i felten. Nansenhjelpen, Røde Kors og andre organisasjoner som The American Relief Association redder flere millioner russere. På samme tid gir Folkeforbundet Nansen en ny jobb. Under revolusjonen i Russland flyktet 1,5 million mennesker fra landet. Nå lever de i landflyktighet i Europa og i Asia. De er praktisk talt uten hjemland i det Lenin erklærer at de ikke er velkommen tilbake til Sovjetunionen. Utnevnt som høykommissær for flyktninger får Nansen godkjennelse fra 52 land til å utstede et identifikasjonspapir for flyktningene. Nansen-passet. I de neste årene kan flyktningene etablere seg i sine nye hjemland. I Europa, Amerika, Australia og New Zealand. ...1922. Fridtjof Nansen tildeles Nobels fredspris for sitt humanitære arbeid. Han var alltid klar til å forsvare minoriteter. Hans siste humanistiske innsats var et forsøk på å hjelpe armenerne. Et utryddet, jaget og glemt folkeslag. Til tross for manglende støtte, kjempet han for armenerne fram til sin død i 1930. Til de store nasjonene sa han ganske enkelt: neste kjærlighet er realpolitikk. Folkeforbundets enfant terrible, kompromissløs, som med sine arktiske ekspedisjoner. Du må slå deg gjennom, eller gå under. Vårt liv er her og nå. Vi er forbigående ledd i en uavbrutt kjederekke fra fortid til fremtid. Vi lever kun videre i kraft av våre handlinger og i våre efterkommere, og må derfor utrette det beste vi formår i dette liv. Det er min tro.